Hei som hva sammen, Simtastikassi her i dag. Endelig fredag. I dag så tenkte jeg at vi skal prøve å få litt alvor med Igor og Grille. Det har gått litt treigt der når jeg har prøvd å få det til å bli bedre kjent med hverandre. Så i dag så tenkte jeg at vi skal prøve å være litt mer på flørtesiden, rett og slett. Sånn at vi kan få flyttet inn snart, fordi jeg tenker at enten mandag eller fredag i neste uke, så vil Fabian og Ruben vokse opp. Og da er behovet for en større leilighet enda større enn noen gang. Så ja, det er jo da egentlig da planen i dag. Vi må fylle bitte litt behovet her. Grelda har tatt seg ferie i dag, så hun trenger ikke å tenke på jobb. Så det er jo egentlig veldig greit. Klokka er jo selvfølgelig 10 på kvelden, så jeg tror egentlig bare det at vi må få de til sengs med en eneste gang. Du er sur på grunn av, jeg tror det er på grunn av broren hans. På grunn av at han er trøtt, så da så ble han da grinete på grunn. Nei, han fikk en kjenneprekken om mora si, rett og slett. Fabian var mest trøtt, så jeg tror egentlig bare vi får han i sengs med en eneste gang før han går til seg selv, for det, som sagt, han får innmari mye mareritt, og det orker vi ikke. Ruben, du kan få lov til å gå på pottet. Du skal ikke gå og legge deg. Fabian. Leiligheten her nå ser helt forferdelig ut på grunn av alle tallerkener og alt sånt her, så jeg tror også vi må prøve å rydde litt etter at vi er ferdige. Kan du gå og sette deg imens? Der har han sovnet allerede. Sånn, og så tror jeg vi må ta toalettet, for det også stinker, pluss potta til ungene. Etter det så er det vel egentlig ikke noe mer du trenger å gjøre. Kanskje lage noe mat til i morgen, sånn at det er... Nei, det gikk å la seg, så det er ikke så greit. Da ringte Markus Flex, fordi han spør om jeg har lyst til å være med på en fest. Det orker jeg ikke. Det var klokka 10 allerede. Og Igor Gunther, jeg hører at det er... Men vi kan stikke med han klokka 10 om morgenen, men vi kan sikkert stikke og feste. Altså, de er jo venner, så det burde jo egentlig ikke være noe problem å begynne å prøve på flørting. Og som sagt, jeg tror jeg absolutt er nødt til å få gjort det i dag også. Spør om singel. Flørt. Kanskje prøve å gjøre litt annerledes ting også, i tilfellet han ikke er så på det. Glad vi fikk sjansen til å catche opp igjen, ser jeg senere. Skal han stikke av allerede, altså? Jeg håper det ikke det. Da vil de danse. Pick up line. Han tar jo godt imot det da, så... Det har ikke vært noe negativt her, og jeg ser også at den måleren her har jo også gått litt opp. Der kommer vi også på romantisk. Spør Trissir... Oi, oi, oi!
Ja, men det der gikk jo bra. Ikke noe problem med det. Hvor det du skal? Hente chips? Nei. We don't have time for that. Vi er søte sammen da, om noe. Det er liksom ikke det paret du hadde sett for deg helt i starten, men det her ser ut som det går egentlig veldig bra. Jeg var litt stressa, skal jeg være ærlig, fordi jeg filma inn to episoder, og jeg følte liksom ikke at de klikka helt. Det var veldig mye sånn negative sånn minustrekk og alt sånt der. Men nå så har du bare skutt helt i været, så i dag tenker jeg at Grella får seg en kjæreste. Nei, men slutt å snakke med hun. Kan du fokusere på han her? Spør om å være kjæreste. Der, Hugo Gunther ble nettopp kjæresten til Grelda. Ja, men det var da koselig. Skal vi se hvor han ble han av? Han var på do, det skal han få lov til å gjøre, selvfølgelig. Her er det snart slutt også, det er en halvtime. Men altså, vi har fått i gang egentlig allerede den planen jeg hadde tenkt for den i dag, så kanskje vi skal prøve da å invitere han hjem etterpå, sånn at vi får opp vennemåleren bitte litt. Spør om å henge. Der. Vi prøver å gjøre litt sånne venneting her nå. Diskutere sport. Spør om dagen. Del hemmelighet. Tull rundt. Dyp samtale. Gjør dagen lysere. Tilby massasje. Ok, det her er sært. Altså, det er elskerinna til eksen din. Og du står der i en gruppesamtale med meg. Altså, det burde være hatforhold mellom de to her. Jeg har forresten tenkt at når Fabian og Ruben vokser opp til barn, som ikke er så veldig lenge til kommer til å skje, så tenkte jeg, og det vil jeg veldig gjerne ha deres meninger om, jeg tenker at Fabian kan bli med over til Igor og Grelda, og at Ruben flytter til faren sin. Og videre derfra så tenker jeg kanskje da at kanskje da Grelda og Igor kan prøve på egne barn. Men altså, det her er ikke noe som kommer til å skje med en eneste gang, for jeg vil ikke hoppe i alle de store tingene med en eneste gang, sånn at serien her blir kjedelig å se på etter hvert. Altså, vi må ta litt etter litt. Men vet du hva, jeg tror vi kanskje skal gjøre noe. Hun trenger å trene. Så jeg tror rett og slett at vi bare avslutter nattklubbinga nå. Vi har holdt på ganske lenge, og så stikker vi. Vi kan ta min kundtur nå. Så stikker vi da ned og trener litt, fordi Grella trenger det.
Og det var jo også noen av dere som, eller det var jo flere av dere, som ville at Grella skulle trene for å da bli tynn. Og det synes jeg egentlig høres ut som en veldig morsom utfordring. Energisk trening sammen. Det designet her er så tullete. Det er liksom, du kommer inn her, og så må du da gå rundt hele, og så kommer du her. Altså greit, det er et treningssenter, men de kunne gjerne hatt en dør imellom her også. Her er du sikkert sliten, men vi kan ta oss og prøve å pushe grensene litt. Der kommer vi til nivå 6. Nå kan hun vise muskler til andre simmer. Hvis man ser meg på trenemølla der. Svettet renner og... Fornøyd da. Det skal hun ha. Kyss Igor, det kan vi gjerne få til. Han stikker nå, men... Oi, klokka 1 på natt allerede da. Hun skal på jobb om 13 timer. Altså, det er lenge til enda. Det går bra. Så får treninger på 552 simlioner. Det skal vi få ordnet. Ja, men nå tror jeg at hun bare må komme seg hjem, fordi hun er stuptrøtt nå. Hun har jo holdt på mange timer, så det er kjempebra. Han er sulten, og han er 8. Du er nødt til å servere frokost, så kan du ta den. Tvillingene er jo selvfølgelig ikke sultne, nei, trøtte. Men de er sultne. Nå faller jeg igjen. Begge to kan få lede til å spise for så vidt. Men da tenker jeg egentlig at mens da Grella sover etter at du har spist, så kan vi da fokusere litt på da tvillingene. Sånn. Du spiser da. Det skal bli så deilig å få eldre opp de her. Hva skal du? To små mamma-dalter. Der skal vi gå og trene litt på den. Du kan... Der. Gå og trene på tenkeferdigheter. Sånn. Hørte at du og Jeg og Gunther hadde startet å date. Gratulerer med en ny kjæreste. Takk for det, Leila. Jeg vet ikke hvem du er, men hyggelig. Grella er seriøs. Jeg har funnet ut om... Ja, jeg tror egentlig at hun er på jobb da. Ja, men det er ikke sikkert at den rabbit hole der funker. Kommer til nivå 4 i tenkeferdigheter. Ruben kan nå spørre hvorfor til andre simmer. Og Ruben vet nå hvordan man kan splasje i toalettet. Faktisk. Du kan gå og legge deg. Ruben har jo ikke like mye mareritt som Fabian sliter med. Men jeg tenker at nå så går det egentlig bra om han får et mareritt, fordi Grella må stå opp nå. Så det har liksom ikke så veldig mye å si, for det er det som er litt av problemet når han får det i løpet av natta, er at han går og vekker Grella. Hvorfor har de her telefoner? Hei, jeg hørte at du hadde blitt venn med Fabian Flex, så det var ganske kul. Altså, det er sånn, hvorfor skal babyer ha telefoner? Jeg skjønner det ikke.
Krølla er hjemme for i dag, bla bla bla, Ruben og han er tilbake. Egentlig så er det bare her nå å gå og legge seg med en gang. Kommer til å gå og... Hva driver du med? Er du lei ungen din, eller? Stakkars! Var det liksom sånn der... Nå at Grella synes han, oh nei, faen han sur. Han bare, vet du hva, nå får du en timeout. Nå kan du bare gå ut. Er det sikkert det skjer på hver? Helt sikkert det. Hva det han her skulle drømme av? Var det Simshape? Tenker for det, tror jeg. Igor Gunther har lyst til å komme over og henge. Er det greit? Ja, altså, det kaos her, altså, Igor, men kjør på! Dette hva... Jeg kan invitere til å bli over natta. Oi, de her hadde jeg glemt. Det må vi fikse med en gang. Vi tar den regninger, 552. Der blir han over natta. Kan gå og legge den unna. Hun vil jo kysse han. Der. Slik. Så tror jeg kanskje vi skal gå og ha det litt artig der. Får opp humormålen sin. Der er det noen som våkner opp. Det var Ruben. Han må skikkelig på do. Hvorfor skal... Nei, du skal ikke gå vekk, han. Sånn, skal du gå og pleie. Leke. Hei, Grella. Bla, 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 bla. Nei. Altså, Marcus Flex er så overly attached ex-boyfriend. Jeg blir helt satt ut. Altså, det er så mye... Det er så mye mas fra han der. Altså, jeg skjønner han. Altså, han angrer sikkert han. For all del. Og Grella er jo en fantastisk person på sine måter, hun. Så jeg skjønner jo det, at han angrer seg nok han. Men please, ikke spamring meg, ja. Der, server brunch. Kan vi lage caprese-salat? Uttalte jeg sikkert feil. Ikke si ha det til han, da. La han flott å sove ut. Hva er det du vil med han? Ja. Slik. Han må gå nå, så det er egentlig litt greit. Du er sulten. Kom og ta deg mat. Han må skikkelig på do. Han trenger å leke litt etterpå. Han har det ikke moro. Var det voldsomt da? Slik. Kom og ta og leke litt med den. Kan du ta så... Legge ned den, og begynne å rydde litt unna her. Av en eller annen grunn så blir det rotet seg med en eneste gang. Der var det ut for å dra på jobb, send i barnehage. Der, vet du hva vi gjør nå? Vi bare gjør det, rett og slett. Vi flytter Grella inn hos... Hos Igor Gunther, der stod det litt stille for meg. Og så tar vi på mandagens episode, så tar vi da en... Det blir en litt annerledes episode da. Så da tar vi da altså og
bygger om leiligheten til Igor, sånn at den da blir i Grellasens stil. Jeg tror jeg kommer til å ta med meg alt det som er her, for så vidt, når jeg tenker meg om. For da kan vi bruke det der. Så det var egentlig dumt at jeg drev og tok det ut sånn. Det var ikke den jeg skulle trykke på. Den var det. Du får til å komme hjem fra jobb. Du er hjemme nå. Ja, der ja. Der. Sånn! Så jeg har en sim som er våken for 24 timer. Jeg kjenner følelsen din, du. På mandag så skrev jeg bacheloroppgave. Så totalt sett, for kroppen min klarte ikke å roe seg ned etterpå. Så jeg var oppe i 39 timer totalt. Fankeren, jeg var så død etterpå. 17. mai var helt grusom. Altså, jeg var så trøtt til slutt. Jeg satt i familieselskap og sleit skikkelig med å holde øyet oppe, for jeg var så trøtt. Men da avslutter jeg denne episoden her nå. Og som sagt så blir da mandagsepisoden, den blir da en byggevideo, der jeg da gjør om leiligheten her. Jeg har litt begrenset med penger, så det skal bli veldig spennende her. Jeg gleder meg skikkelig. Men takk for meg, og ha en riktig fin helg, så ses vi igjen på mandag. Ha det!